La oss finne ut. Ok. Wow! It's a sin when you work 18 hours a day and feed your young. What's that? It's a sin. Oi, sorry, sorry. Jeg så skal pite det. Dø! Du også kan dø. Ja. Er flere her? Ja, ta den. Au. Nydelig. Bra, ta den. Ok, du er vennlig. Kråken da. Oppsi. Der liker jeg. Au! Satt han! Sånn. Er det venner der nede? Tror du? Sånn, det var alle. Jeg trenger en ammunisjon, jeg. Veldig lite av meg å håndkanonen, men... Jidd! Hva betyr det? Ja, du er vennlig. Du er Booker DeWitt! The hero of the Vox! Ja da. Hva er de snakker om? Look at that poster. In this world, you're a hero. I remember I led the Vox. Slade and I burned down the Hall of Heroes. Booker, your nose. You're bleeding. Hard to think of. There's two memories in the same Booker, place. Booker, come back to me. We're going to find Daisy Fitzroy. And we're getting out of here on the First Lady. What the fuck is that? Let's go. Det mest sannsynlig så er det to consciences. Hva heter det da? Ja, den i parallelluniverset og han vi spiller nå blir merget sammen til en. Det er det som skjer, mest sannsynlig. Og det er taklet i kroppen. Ikke dø. Ok. Hvor tid er det da? Området. Hva faen er det som foregår? In this world, you are a martyr. These folk need a better class of hero. When it comes down to it,
The only difference between Comstock and Fitzroy is how you spell the name. Sant nok. No jobs today. Sant nok. Det er påske. Når jeg filmer dette i hvert fall. Join the fight. Hva? Make it quick. Hæ? Booker, rockets. I lost track of him. There's a sniper, Booker. Elizabeth. Okay. Sånn, aktiver den du. Dø. Jeg sa dø. Han døde. Sånn, ødelegg den. Oi, sånn. Oi. Fikk det en gang til. Sånn, er han død? Tror han er død. Han var ikke død. Nå da. Der døde han. Nei. Nå da. Der døde han. Jeg kan lute han. Tror du? Nei. Han er for langt unna. Hvor ble det av han jeg kjøyt her? Found some money. Takk, takk. Nok skutt. Hvor skal jeg henne? Inn der, ok. Men jeg har lyst opp hit etter en tur. Kan være at det er noe her. Der, ja. Butikk. Sniper, pistol, sniper, RPG, pistol, sniper, RPG. Ingenting jeg har lyst på. Er det noe mer her oppe? Nei. Ok. Nei, det er ikke ok. Jeg har lyst på... lyst til å oppgradere kanonen min. Ok, der ja. Har du noe nytt? Nei, det var ingenting nytt. Du da. Ammunisjon takk. Så jeg ser hand cannon. Jeg sa hand cannon. Sånn. Hva er en volley gun? Sånn, fullt der, oi. Oi. Nei, ah, faen. Sånn. Så ned. Men, ikke ned. Vi skal ha bort dit. Well, I guess we did it. I don't know if I brought us to a world where the Vox had weapons. Or I created one. Wow. Kan ikke du bare dø? Oi, sånn. Så de angriper vennene også. Det er ikke helt bra. Død takk. Du også. Jeg sa død takk. Død! Faen, det tok litt for lang tid. Der oppe er det noe. Litt salt, et våpen. Skal skyte rifler. Og en armory. Det er på om den har noe nytt. Nei, det er det samme. Faen da. Hadde jeg et... Vent da, feil knapp. Hadde jeg et kart? Vox phones, Vigors, weapons, gear. Nei, ok. For jeg hadde lyst til å aktivere den der, men jeg får ikke gjort det liksom. Finner du noe under der? Nei. Se, gå inn her. Igjen. No, this is not what I meant to have happen. Elizabeth. They're dead, Booker. Come on, let's leave this place. Let's go to the factory and get our airship. This isn't our responsibility, none of it.
You just opened a door to this world and we stepped through. Are you sure, Booker? Did I just bring us to a world where Chenlin was alive? Or did I create it? I told you, I always thought that my little trick was a form of wish fulfillment. I got my wish. Looks like I got a friend in town after all. Slate. He's fell in with these Vox Populi. And for irregulars, I will say, they are loaded for bear. Problem is, I gotta help them with their damn revolution first. Then we take Comstock House by storm. I do that, I get the girl. The monkey that shoveled his comb! Oh, good. If he could feed you hay, he'd feed you hay. If he could bed you down in straw, he'd bed you... I see him! Your arms get frail and his legs grow weak. Er det noe awesome her, da? Nei. Bare fortsett innom her. Se. Skyter den. Sånn. Hvor? Ok, jeg kommer der borte. Bare bruke den litt. Til min fordel. Skal vi se. Oi, beklager! Hvor er han henne? Der er han. En plass. Elizabeth! Sånn. Aktiver den. Takk. Hvor er han som skyter han der borte? Ok. Ja, det var lett. Au. Shoot the pigeon in the back for extra damage. Ok. Au. Aktiver den, takk. Sånn. Der, ja. Du ser, det er jeg som ikke skyter på. Sånn. Dø! Nei, angrip ikke mine venner! Eller allierte, det er kråken min som gjør det. Ja, du har ikke en venn, du. Sånn. They can't get that door open unless someone takes that airship out. Are we volunteering? Yeah. Oh shit. Okay, up dit. Se her. Se her, son. Hjelp deg. Nei. Sånn. Hvordan kommer jeg opp dit etter? Ok, der ja. Here goes nothing! Woohoo! Jeg har ikke sjans til å treffe. Håper jeg går rett vei nå. Ja, bare speede opp litt. Se her, ja. Ha! Booyah! Sånn. Død. Sånn. Her, ja. Er det så bøff her? Nei, hun følte ikke etter. Greit, det. Er det noe loot her? Loot, loot, loot! Soda. Nei, det var salt. Ikke soda. Sånn.
Au, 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 må lade opp. Kom igjen. Kom igjen. Kan ikke du bare dø? Ok, må lade opp. Vi begynner å få lite skudd her. Sånn. Ikke om jeg dreper deg først. Sånn. Jeg har ikke så alt for mange skudd igjen. Need to sabotage the engine and bring this thing down. Okay. Go to the factory and reclaim the first aid airship. Okay. Nei! Jeg tror jeg må komme meg av. Her borte? Ja, her. Sånn. Woohoo! Så ned dit. Beklager. Jeg her oppe, altså. Jeg ser opp den døren da. Sånn, ja.